nesten vanskelig å tro, men kunstneren vi skal møte nå, han bare 15 år. Han har imponert både Oddnar Drøm og Vebjørnson med sin klassiske malestil, og I helgen hadde han salgsutstilling I Stavern med stor suksess. Han har nærmest sjokkert det norske kunstmiljøet med sitt enorme talent. 15 år gamle William Heimdal henter inspirasjonen fra de gamle klassiske mesterne. Å ta litt ifra Rembrandt, å ta litt ifra Nærum, ta litt ifra Titian og ta litt ifra Munch. Og nettopp Munch inspirasjonen I det han kaller sitt beste maleri, Melankoli. Jeg har brukt pensel, jeg har brukt kvitt, brukt køl og brukt kniv og tannkost. Mm-hmm. Han bare 15 år gammel, men sier han 70 år I hodet. Han kaster ikke bort tiden på uvesentligheter. Jeg har lest bøker, russisk litteratur, Dostojevskij. Mm. Så ikke noe PlayStation eller? Nei, det forstyrrer arbeidsmoralen. I helga solgte han bilder for 50 000 kroner. Takk skal du ha. Til alderen så det jo fantastisk det han produserer. Absolutt. Kjempeimponert over det han får til. Han maler hver eneste dag, og målet klinkende klart. Som Rembrandt, som Caravaggio og som Titian maler et mesterverk. Dette ikke en hobby, det en livsstil.